morgen. Åh, shit, det var jækla lyst her for mitt morgentryne. Wow. I dag er det en ny dag her i Leikom, og dette blir en Q&A-vlog, folkens. Og ikke mind min nydelige stemme. Altså, jeg vet ikke hvorfor denne her halvforkjølelsen aldri forsvinner. Jeg har liksom veldig sånn slimhost, eller tørrhost, eller hva faen man sier, på morgenene. Og jeg har sluttet å sove med aircondition over for liksom å få det bort. Og det har jeg gjort kanskje nå i 5 dager, det forsvinner ikke. Og det her sitter veldig igjen etter jeg tok den HPV-vaksinen. Kan noen andre også liksom kjenne seg igjen i det? Er det ikke noe? Det er veldig rart. Today's fit. Vi skal jo bare på frokost da. Denne kjolen har jeg brukt mange ganger før allerede på den ferien. Altså, jeg vet ikke hva jeg har tenkt på når jeg har pakket den turen. Altså, jeg har ikke vært smart i det hele tatt. Jeg har ikke peiling på hva jeg har tenkt på. Men som dere så, i den forrige vloggen så var det jo kaos. Jeg begynte jo å pakke kanskje 30 minutter før vi måtte by oss mot flyplassen, så det er kanskje ikke så veldig rart. Men kjolen har jeg fått veldig mange spørsmål om. Altså, se hvor fin. Den er fra Sara. Men på Nelly så har de en kjole som er egentlig helt lik fremme og frem. Den er ikke helt lik i ryggen, men fremme er helt lik. Så jeg legger en link til den i infoboksen. Den er så fin! Elsker den, den funker jo til alt. Og denne her er fra Dior. Så er mine matchende Dior sandaler til. Det er jo lenge siden jeg har hatt Q&A, både på Instagram og her på YouTube. Og jeg ser jo at det er veldig mange som lurer på mye om dagen, som jeg synes egentlig er ganske forståelig. Så jeg tenker at det er på tide. Nå har jeg faktisk akkurat lagt ut på Instagram og lagt til en sånn nærende spørsmålsboks. Kan vi se allerede nå om det har kommet inn noe. Altså, det her er kanskje på 3 minutter. Ja. Ok, da kan vi kanskje ta spørsmål allerede nå da, mens jeg venter på mannen min. Han driver og fikser skjegget sitt. Har du og Jack kranglet før? Og dere som så 2 vlogger siden den siste vloggen fra Marbella, så deler jeg jo faktisk at vi krangler. Vi krangler ikke ofte i det hele tatt. Noe som jeg er veldig glad for. Jeg føler liksom at vi har et veldig voksent forhold, om man kan si det sånn. Men vi har selvfølgelig våre krangler og uenigheter som alle andre. Men det er ikke ofte, men når vi først har det, så kan det vare litt lenge. Jeg vil jo kanskje si at vi har hatt 3 krangler i løpet av de 8 månedene som vi har datet/vært sammen. Og det er egentlig veldig bra, synes jeg. Jeg er veldig stolt over oss. Men den forrige vloggen så delte jeg jo litt om at vi hadde hatt en krangel og sånt, og jeg forstår at mange av dere lurer på hva det var. Men hele poenget med å liksom dele det, var jo at jeg liksom vil vise at ikke alt er perfekt her. Selv om, altså man er liksom veldig sånn at man vil vise det beste. Spesielt liksom når det kommer til kjærlighetsliv og sånt, man vil liksom ikke dele drama, og man vil alltid gi inntrykk av at alt er så fint, og det tror jeg man kan kjenne seg igjen i. Men hele poenget mitt med å dele, at man faktisk hadde en bump in the road, var jo nettopp det å vise at det er ikke alltid perfekt, og vi jo ikke har våre uenigheter, for jeg får så mange meldinger og DMs liksom, at å, men herregud, dere er så perfekte, og dere har det så bra, og det stemmer jo, men vi har det også dritt av og til, og det synes jeg også er like viktig å dele som at alt er perfekt. Det å liksom gå inn på detaljer og begynne liksom å fortelle hva den ene eller den andre har gjort, det synes ikke jeg har noen ting på sosiale medier å gjøre, og det er liksom mellom meg og han. Og akkurat der og da så var det jævlig dårlig stemning, og vi hadde ikke snakket sammen på noen timer, og det var rett og slett bad. Men jo, vi krangler, som alle andre par. Vi ser veldig mange sånne her sjøfly her. Jeg lurer på hvem det er i de. Været er dog litt så som så, så det er jo litt kjipt, men det skal jo klarne opp igjen snart. Godt for en cheese and ham omelette, fruit salad, litt focaccia, en donut, carrot cake. Jack har gått for samme omeletten, granola med bær og yoghurt, med watermelon og sånt. Eplejus. Og så kommer det en kaffelatte, for det trenger jeg i dag. Think about me one more time before you go. Guys, jeg må bare vise dere. Dette er favorittrommet mitt i hele hotellet. Altså, herregud. Jeg mener, hallo. Hallo. Det er dritfint. Altså, what the fuck? Det er så fucka, men det er så fint. Jeg elsker Italia. Altså, det skulle ikke vært lov. Nei, men det er så nydelig. When you
stepped into my life. Such a magic feeling. We tore down my walls. Hi, Gucci. Hi, Gucci. Elsker lizards, folkens. De er så jævla søte. Hallo. Et par timer på skjemaet nå, så står det at jeg skal skjute hans nye kolleksjon. Dette er ett av setter. Dette må kanskje merkes med reklame. Jeg får ikke kroner for dette, men det skjæres med sitt brand. Siden jeg deler det, så tror jeg kanskje det er reklame. Jeg vet da faen. Jeg forstår ikke disse reglene, folkens, men jeg skriver reklame sånn at jeg er på sikre siden. Hello. Så finner jeg next location. Ja. Jeg synes det er veldig gøy å hjelpe han, ass. Du er så fine klær! Skifte til neste look. Og i mellomtiden, det er jo veldig bra det her, for når han går og skifter, så svarer jeg på spørsmål. Så det her er jo nydelig, da får jeg jobbe, da får han jobbe. Ok, dere spørsmål, by the way, til denne her vloggen, altså wow. Dere er ikke holdt tilbake, og det elsker jeg. Jeg har lyst til å virkelig åpne meg opp i denne her vloggen, og virkelig gi dere svar på spørsmål som dere lurer på. Og litt mer sånn dype spørsmål. Jeg kan gi eksempler på hva slags krangler du og Jack har. Altså, jeg kan vel si at vi har tre svære krangler, som jeg liksom, som er nevnverdig og typ å si. Andre ting har bare vært sånne små diskusjoner, men ikke noe som har blitt en stor krangel. Men krangler som jeg har hatt, har gått mye på usikkerhet, egentlig. Spesielt når man går inn i et nytt forhold, og når du har avstand i tillegg, så er det veldig vanskelig på en måte ofte å vite hvor du har den andre. Og spesielt det her med å stole på hverandre når det er helt nytt, og du har den avstanden der du faktisk bor i to helt forskjellige land. Så det har vært mye liksom sånn, ikke mye, men det har vært to episoder når vi har vært i forskjellige land, der vi har vært usikre på hverandre, hvor det da har endt opp i diskusjon eller krangel, eller kall det hva du vil. Så det er mest liksom usikkerhet som har vært på en måte tema i vårs krangler. Den siste nå var ikke det, det handler om business. Så jeg kommer til å få vite hva denne krangelen her handler om senere i år. Mer enn det kan jeg ikke si, men det er dokumentert. Neste spørsmål. Har du god kontakt med Jacks familie? Altså, nå er det jo korona, som alle vet, og vi bor jo i forskjellige land. Familien hans bor jo i England, jeg bor jo i Norge. Jeg har ikke møtt familien hans, men jeg har hilset på dem på FaceTime. Og altså, de virker jo som verdens fineste familie. Han kommer fra en veldig bra familie. Og han er onkel, og ja, skikkelig fin familie. Og det som jeg elsker med Jack også, det er liksom at han også er veldig familiekjær. Og synes at familie er viktig, og er veldig opptatt av familien sin, har god kontakt med de. Og det er jo så viktig for meg, fordi jeg er jo veldig sånn selv. Dere vet jo, jeg er jo helt obsess med min familie. Jeg er liksom en pakkedeal. Han er ikke bare sammen med meg, han er liksom sammen med hele familien min. Men familien min er jo besøker oss i Marbella, og de, altså hele gjengen kommer jo senere i juni. Og jeg prøver jo hardt for å få hans familie over til å komme på besøk. Vi får se om de får det til. Hvis ikke, så skal hele familien hans, pluss meg og Jack da, på en familieferie på hans side til høsten. Så det gleder meg veldig til. Men nå må jeg gå og skjute videre, folkens. Nå er han klar her med andre looken. Nå er en Gucci, og jeg blir så jækla glad når jeg ser dem. Helt innsyn, de er så svette. Se på den lille gullingen. Du får måtte savne Gucci, det er rart. Altså, jeg ser en jævla lizard, og jeg savner Gucci. Jeg tror jeg trenger hjelp. Filmingen vi skal gjøre for nå. Så det er siste scenen min, og så er jeg damen. Litt skummelt, litt trist. Det ble litt sånn rart å ikke henge med OJ og Torstein. Så det ble veldig spesielt. Jeg tror det ble deilig for de også å slippe meg på mitt jævla kaos. And that's a wrap! Bye, my lover. Goodbye, my friends. Det kommer til å bli veldig rart at denne greia ikke skal følge etter meg lenger. Until next time, my friend. Ha det!
been a blast friend. Du har filmet mye greier som jeg har angst for. Men it's been a blast. Lunch time! Altså herregud, jeg har aldri smakt en så god pizza her. Eller i hele mitt liv som jeg har gjort her. Denne hadde jeg lunsj i går, jeg har ikke lunsj igjen i dag. Altså det er typ bare en vanlig margarita, men med buffalo, mozzarella og kylling på. Også en strawberry daiquiri hver, og en cola hver. Altså han er så søt, for alltid når jeg bestiller noe, så skal han alltid ha akkurat det samme. Nå er vi i hvert fall her med bassenget, og det her er faktisk første gangen siden vi kom da vi faktisk ligger med bassenget. Det trengs. Altså, vi har shootet i hele dag. Jeg har filmet siste del av det prosjektet som jeg har drevet å filme til nå i mange måneder. Og helt ærlig så følte jeg liksom at jeg holdt på å begynne å grine. Når jeg sier ha det til crewet, fordi de reiste hjem i dag. Og jeg ble helt sånn tom etterpå. Jeg skulle fortsette å shoote Jack, og jeg bare kjente liksom at det stoppet opp litt, bare for å, jeg vet ikke, puste litt. Det er så rart at det på en måte er over for nå. Og at jeg ikke liksom skal ha de fine menneskene rundt meg hele veien. Vet du, liksom, når du har hatt samme folk rundt deg, og du liksom har jobbet med dem nå i flere måneder, det, altså, de har jo blitt som familie for meg. Så det at når de nå forlater meg, og ikke vet på hvor vi ses neste gang, det er... Det gjør litt vondt i hjertet mitt. Men det skal bli deilig også på en måte, og på en måte slippe å ha en kamera trykk i trynet hele veien. Nå kan jeg liksom filme her når jeg vil. Men det er liksom ikke sånn at okay, hvis jeg våkner en dag og jeg ikke føler meg helt toppen, så må jeg ikke filme. Og det kommer til å bli deilig. Men rart at det er over for nå. Veldig rart. Jeg føler meg liksom litt tom. Noe som egentlig er litt, jeg vet ikke, det er litt trist. How are you? He doesn't want to be on the vlogs. Right? Whatever you want, girl. He told me today, no vlogging, he doesn't want to be on them. And I had to respect it. At least I'm trying. Og derfor har jeg også en Q&A-vlogg i dag, sånn at det blir litt mer naturlig at han ikke er med i dag. Så får jeg svare på spørsmål alene. Og nå skal vi spise litt pizza her, og drikke litt drinker. Og så skal vi på båt klokka 5. En romantisk båttur uten noe jobb, og det blir så jævla deilig, det trengs. Ja. It's a new look! Vi skal på båt nå. Det blir koselig. Klokka er 4:15. Jeg tenkte å svare på litt spørsmål mens vi er på vei ned. Ok, question. Betaler dere på villaen i Marbella mens dere er i Italia? Å ja, det gjør vi. Den villaen har vi betalt for i nesten 3 måneder, så den blir betalt selv om vi er borte. Så yes, we do. Et spørsmål er hvordan vi fordeler økonomi. Når det kommer til leie og mat og bil og alt sånt her, og det betaler vi 50-50 på alt. Vi deler på alt. Og nei, når jeg shopper og sånt, så betaler jeg for det helt selv. Jeg får ikke det betalt for meg. Det tenkte jeg egentlig at jeg må liksom påpeke det her, men dessverre er det fortsatt sånn i 2021 at mange antar at mannen alltid betaler, og at en kvinne ikke kan betale for seg selv. Og at en kvinne ikke har penger til å betale noen ting. Og det der irriterer meg så jækla mye, det er sånn skikkelig så her gammeldags tenkning. Så nei, jeg betaler 50% og han betaler 50%. Hei! We're back with the boss! Hello, hello! Kutt, folkens. Der sitter han og svømmer. Vi kan jo legge til en rolig video her om hvordan jeg svømmer. Så derfor er det en god grunn til hvorfor jeg ikke hopper ute med her. Det hadde vært jævlig deilig, for det er dritvarmt.
Men jeg tenker at jeg sparer oss for den i dag. Ja, jeg tenker det er veldig greit. Guinness. Guinness beer. I don't know, is it beer? Guinness. Guinness. Oh, the beer! Yeah. Irish people. Det er eieren av han som har skapt Guinness beer, Irish beer. Altså en øl, et ølmarked, det er hans hus. Det er så sykt mange som eier hus her. Hvor jeg kommer, dere så dere ut forrige vloggen også. Det er veldig spesielt. Eller ikke egentlig spesielt, for det er så jækla fint her, men det ser ut som det aldri er noen der, liksom. Oh my god! Altså, jeg tror ikke så jævlig mye på Charleston. Altså, se på det der godt ikke. Jesus Christ. Back in the hotel. Det var en nydelig båttur. Altså, jeg koser meg så mye. Det var så nice. Det var liksom mindre jobb denne gangen. Sist vi var på båt, så var det jo kun jobb nesten. Jeg filmet, og jeg vlogget, og vi shootet til hans kampanje. Og denne gangen var det liksom, ja, vi tok liksom bilder til Instagram, skjønner dere. Men det var liksom ingen jobb, sånn sett, og så filmet jeg litt til dere. Men det, sånn det er normalt. Og det plager oss ikke, men når det liksom blir full on liksom kampanje og innspilling og sånt, da blir det litt annerledes, åpenbart. Men jeg tenker at nå må jeg kjøre gjennom litt mer spørsmål til dere. Herregud, det her er jo en Q&A-vlogg, det må jeg huske på. Hvordan takler å bli ghostet? Jeg har vært så interessert i en gutt nå, og han har bare ghostet meg. Hvordan skal jeg reagere? Altså helt ærlig, når det kommer til gutter og ghosting og sånt, og egentlig jenter også for så vidt, jeg tenker så som så. Blir man ghostet, så tenker jeg, vet du hva? Fuck it. Fuck it. Det finnes så jævlig mange der ute som kommer til å være verdt tiden din, som kommer til å ikke ville ghoste deg, og som du kommer til å forstå etter hvert hvorfor det ikke funker med eventuelt denne gutten her som du da refererer til, som du er så interessert i. Jeg tror meg, jeg har liksom trodd at jeg har vært interessert tidligere i livet mitt, og vært lei meg kanskje fordi at fyren ikke har vært like interessert tilbake, eller whatever. Alle må jo gått gjennom det. Men sånn helt ærlig, nå på dette tidspunktet i livet mitt, jeg er 27 år, og jeg har liksom møtt drømmemannen min, og nå forstår jeg virkelig hvorfor det ikke funker med noen av de andre, og jeg er så takknemlig for at jeg ikke brukte mer tid og energi på visse andre gutter, fordi alt har liksom ført meg til her jeg er i dag. Og så tenker jeg, herregud, blir du ghostet? Ja, men fuck det da, det finnes så mye bedre gutter der ute som du kommer til å være bra for, og så kommer det til å være bra for deg, der du ikke trenger liksom føle på noen usikkerhet, og hvor ghosting ikke engang er tema, babe. I promise you. Hva handlet møtet i Italia om? Og folkene, så kan jeg ikke lyst til å fortelle dere. Men som alle andre ting som man holder på med, så er ting hemmelig frem til liksom lansering. Men det er veldig mange som tror det er klær, og det er det ikke. Det er ikke det som skjedde i Italia nå. Det er noe helt annet. Og det er veldig, veldig gøy. Jeg kan jo si så mye som at det er noe jeg har hatt lidenskap for i mange år. Og noe jeg alltid drømte om å liksom kunne liksom realisere og slippe egne ting innenfor akkurat det her. Så ja, og det her gjør jeg med et team i Sverige, med agenten min i Sverige. Så vi gjør det sammen da, med hele hans team. Så det var jo også en grunn, når jeg var i Stockholm i typ februar, så gjorde jeg en Nelly-kampanje, men jeg var også på et stort møte med managementet mitt der. Og det handlet også om det her. Men nå er liksom korona mye bedre rundt om i Europa, så nå kunne de endelig slippe oss inn til fabrikken og sånt her. Så derfor var jeg endelig i fabrikken nå. Men jeg lover dere, jeg synes det er dritskjipt, så jeg bare kan liksom fortelle dere. Men samtidig så tenker jeg at det er jo gøy å kunne ta dere med på prosessen, selv om det er jo kjipt at jeg ikke kan si hva det er. Og jeg blir så nysgjerrig selv når jeg ser liksom på andre sine vlogger og sånt, og alt er så sykt hemmelighetsfullt. Jeg blir så nysgjerrig, og jeg er jo skikkelig nysgjerrig person. Altså, det er nesten litt ille. Så jeg forstår dere, og jeg synes det er kjipt ikke helt sånn en. Men, tro meg, når dere først får videre det, så kommer det til å være så verdt det. Når kommer Mamma Rad? Mamma Rad kommer den 23. Og da kommer Rami, og så kommer Sidra, og så kommer Sidra sin bestevenner, og Rami sin beste kompis, sånn at de liksom har liksom en venn hver der nede, så de slipper liksom bare å være med familien. Det er jo sommerferie liksom, så jeg tenkte, herregud, vi får bjuda på. Synes du rumpa di er fin? Nei. Jeg er jo ikke blind, liksom. Hva faen var det jeg svarer på det? Nei. Hvordan er det å konstant ha et kamerateam rundt deg? Det er noe jeg aldri trodde egentlig skulle skje i livet mitt. Veldig spesielt egentlig at det skjer i mitt liv. Altså jeg er lille skir og forandrer bare ikke forstår dere. Så det er til tider så ble jeg som en herregud hva faren har skjedd med livet mitt. Altså jeg sitter i Italia i Lake of Como, et dritfint eksklusivt sted. Og jeg kommer med et kamerateam. Altså what the fuck har skjedd i livet mitt? Det er veldig spesielt. Men også
veldig stort. Herregud, jeg så takknemlig for det livet jeg lever i dag, og ikke minst for alle personene rundt meg som faktisk har lyst til å jobbe med meg. Og har troen på meg. Jeg ble jo veldig rørt av det når jeg tenker meg om og... Og liksom, ja, man, det viktig liksom å sette pris på ting i livet, for det veldig fort at man liksom tar ting for gitt. Fordi at man liksom blir vant til forskjellige ting, ikke sant? Sånn jo med mennesker. Men det veldig viktig å stoppe opp iblant og føle på takknemligheten og liksom sette ting i perspektiv da. For sånn her så virkelig ikke livet mitt ut før, og det vet jo dere. Jeg veldig åpen om det også, liksom, at jeg kom virkelig fra ingenting. Og det å kunne liksom leve et helt annet liv i dag, og et så fritt liv, det kommer jeg aldri til å ta for gitt. I starten så var det jo rart, men hele karrieren min startet med Paradise Hotel, og der ble det jo overvåket 24-7. Så jeg føler liksom at når det kommer til meg på jobb, så, eller da var det jo ikke jobb, det var bare Paradise Hotel, men sånn i ettertid så er det jo jobb. Og da, jeg bare vant med det, for å være helt ærlig. Jeg husker liksom vi sa det til Jack også, når vi skulle begynne å filme her. Og hva vi filmet til har jeg jo ikke røpt til dere enda, jeg har heller ikke lov å røpe det enda. Men her nå har jeg blitt filmet da. Som dere allerede har sett, og jeg, han har jo aldri liksom hatt et team rundt seg, så han nå har hatt kamera opp trynet, med mindre det mitt vloggekamera liksom. Og han har jo vært veldig sånn stresset i forkant på liksom hvordan det kom til å bli, om han kom til å være naturlig, at det ble så rart, men det tok seriøst, ja, kanskje en halvtime, og så var han helt komfortabel. Det er liksom, det er rart det med å ha et kamerateam rundt seg, fordi man skulle trodde at det er veldig sånn, å herregud, man kommer til å legge så sykt merke til det, og bli awkward og sånt, men sånn legit, det er ikke tilfelle. Det er rart at det liksom ikke er mer rart enn det, hva jeg mener. Hvor det rareste stedet du og Jack har hatt sex? Babe, can I answer where the weirdest place we had sex? Go for it. Approved? Approved. Okay. The weirdest or the best? Ok, så det rareste stedet er nok, når vi fløy hit til Milano, så hadde vi jo mellomlanding, herregud, jeg fant del av det her, jeg sjuk i hodet. Vi hadde mellomlanding i Roma. Ja. Ja, vi gikk på doen. Ja. Vi gikk på doen. Ja. Jeg trenger vel kanskje ikke å si så mye mer, herregud, nå ble jeg klar. Ja, denne her Q&A-en skal være liksom juicy, så vær så god, folkens. Ok, nå kjenner jeg at nå vil jeg ha en liten pause, for nå ble jeg veldig flau. Vi snakker snart. Folkens, nå skal vi på date. Jeg har kledd på meg en veldig date night outfit. Men jeg har trynet mitt fra ingen sminke, og håret mitt er et mess. Men jeg er på surf outfit. Denne her fra Pretty Little Thing. Pretty Little Thing, actually. This is old from... Eller faktisk ikke. Jeg vet faktisk ikke. Ok, let's go. Beautiful. Thank you, baby. Give me 12. No, it's not nice in the back. Okay, fuck it. Off we go. Solo un rayo del sol cambia el tiempo en el reloj. Hoy mis deudas reciben perdón. Pago por el show. What do you think, babe? It's not Gucci, but... Hey, gulle meat! Guys, der skal vi på dinner. Fin restaurant. Der har han booket bord. Så jævla magisk det her. Altså, det så insane! Jeg vil bo her for alltid. Trying to impress me, pulling out all the stops. Making my head dizzy when you tell me what you want. I just wanted you to see me. Never thought you'd notice. Cheers, darling. Love you. See, that's the true color. That is the true color. That is Fanta the Rose. Pussy color. Ew. No, not pussy. Like ew, pussy's Jack. Skin. Ew. Is that why he was like, what the fuck, why are you filming? This is not what the pipe served. You thought it was gonna melt in half.
All right. Ice Wait, cream. Well, Dubai. Oh well. I'm like dead serious, like waiting for it to happen. Thank you. Oh, donkey. Oh, here she goes. Oh, Christ. Here she goes. No, but I still am sick. It's not corona. I've tested myself. Sick of me? It's a fucking HPV vaccine. Sick of me? Not yet. Okay, nå jeg litt sånn småbrisen her. Nei. Nei. Sorry. Thank you, but nei. Litt småbrisen. Drikke Fanta Rosé. Kan du svare på litt mer spørsmål? Og neste spørsmål er, hvem tjener mest av meg og Jack? Og... What are you saying about me? Who earns the most? Me and you? Oh, get me told. Tell them the fucking truth. Who is it? Me? For now. It is him for now, but not after this year. I'm up there, but he's a little bit over. Try double over and the rest. Oh, okay, da. Han kjenner mer enn meg. Yeah, we're a team. Even after all the drama, tell them. Yeah. We're a team out of love. Of course, I haven't even told them about the drama. Uh-huh. Not what it's about. So, yeah, now Jack kjenner mer enn meg. Yes, yes. I just said it. It hurts to say it. That's not a big deal. No. Who's paying the dinner tonight? Me. Pay all the dinners if she'd let me. I don't let him. Fuck, I'm back on the vlogs, babe. You didn't want to. You can't be with me and not be on the vlogs, babe. It's very weird. Oh, suck a dick. I mean, suck my dick. Ooh, I mean, babe! Back on the vlogs, babe. Cut it. Okay, I think I'm too, like, we're too tipsy for this. Okay, that was my answer, and now, good night. Hei og god morgen, folkens. Det er den nye morgenen igjen. Sorry for det siste klippet. Jeg har litt angst over det. Herregud. Jeg må ikke vlogge når jeg er tipsy. Det er sikkert og visst. Men i dag er faktisk dagen der vi har boket oss flybilletter hjemme. Vi skulle egentlig videre til Roma, men det er litt ting som har skjedd på privaten, som gjør at jeg har lyst til å reise tilbake til Marbella allerede nå, i stedet for å vente til søndag. Og i dag er det fredag, så vi boket oss flybilletten i dag tidlig når vi stod opp. Flyr hjem klokka 5 i dag, og nå har vi en sykepleier her inne, eller en lege, som skal ta våre koronatester, sånn at vi kan ha negative tester for å fly hjem igjen til Spania. I'm scared. Yes. I hate corona. Result negativo! Woo! What the fuck were you thinking? Huh? Where's the vision lie with this one? Guys, I brought this dress with me to Dubai, to Maldives, to Marbella, now to Italy. Just to shoot it, right? Because I thought Thank fuck you didn't. And now we try, it didn't fucking look good. I look like a potato sack. At least I tried, and now it came with me all around the world. For what? Get it in the bin. Fuck. For øvrig, folkens, det finnes så jævlig rike folk på det hotellet. Jeg ble jo helt stresset. Det er en dame som går rundt her, ikke sant? Og jeg har blitt så fascinert av henne, skal dere vite. Hun satt og spiste lunsj samme sted som oss i går her på hotellet. Og frokost og alt sånt. De har gått liksom forbi henne veldig mange ganger. Og det syke er at vi ser ingen mann for det første. Det ser ut som hun er en alene mamma. Med 4 barn, og her kommer det syke. Hun har 4 nannies med seg. En nanny til hvert barn. Altså, unnskyld meg, men hæ? Og hun bare går rundt med telefonen sin, hun springer rundt, hun trener, hun er på telefonen, hun har jobbmøter. Og så har hun bare passet på, liksom, alle de her nannyene passer på hver sin unge. Så hun har 4 nannies, en til hvert barn. Altså, insane. Insane! Jeg vil vite hva hun gjør, jeg vil vite hvem hun er, jeg vil vite hva hennes hobby gjør. Jeg vil bli hennes venn. Amazing. Babe, do you think we're gonna have nannies? Well, I will. Yeah? Mm-hmm. 100%. Yeah. I think so too, because we work too much. We'll be bored after 1 hour. Babe. No, but I think we will have one. Just like when we work. Also, look at the view, guys. Look at the view. Wow, ski. Wow, ski.
I can't believe that that man over here just asked me to move because he wants to take a picture of the view. Eh? He hasn't fucking understood shit in life. I am the view. That's it. You're an eyesore. I'm single. That's it. You're an eyesore. I'm single. What? Oops. Hi guys. Sorry. I'm gonna fall float. Faen! Det gikk to personer forbi meg, og jeg bare, that's it, I'm single. Fy faen, altså, jeg må tenke meg om. Jeg er ikke alene her i verden. Ja, takk og hei. Han tror han skal få tatt bildet sitt. Han prøver fortsatt. Come on, you can... Okay, go then. Come on then. Fuck you. Gud, ligger bildet hans. Come on. No, it's okay, it's okay. It's just taking so long. Oh, no, Jack! No, can you come now? The longer you take, the longer I'm gonna take. Get out of the way. Did you see that? I think he thought that I gave him the fuck you, but it was to you. I think he thought that I did that to him, but it was to you. Because I keep doing it to you. Oh, okay. Can we go? We need to pack. We have a fucking flight to catch. Catching flights, not feelings. Move. The old woman. Get ew! Tror dere her får bli med rolig hjem? Glemte jo pøppelen mine, som sagt. Ja. Mm. Livet, folkens. Livet. Alright, folkens. Siste spørsmål jeg skal svare på denne Q&A. Jeg tenker vi tar en del to år ganske snart, så fort jeg er med i Marbella. For det er veldig mange spørsmål som kommer inn, altså vi har fått så mange spørsmål på en Q&A ever. Det siste spørsmålet jeg skal svare på nå, for at denne videoen her ikke skal bli for meg dritlang, den er allerede lang nok, så er spørsmålet, kan jeg se for meg å stifte familie og få barn innen nærmeste fremtid? Og ja, det kan jeg. Jeg har sagt at jeg vil ha baby, om ikke selv for lenge. I'll leave it to that. Takk for at dere har sett på disse her Italia-vloggene. Det blir lett til at vi kommer tilbake til Italia. Vi har allerede planlagt at vi kanskje kommer tilbake i sommer, så, og da ble Gucci også med, så jeg har samlet han så masse. Jeg traff en liten puddel oppe i resepsjonen, og jeg holdt på å dø, jeg måtte stimulere og kose meg nå. Åh, hjertet mitt. Da så hjem til Gucci, hjem til Connie, hun er fortsatt i villaen. Og så blir det life in Marbella igjen. Veldig rart at liksom man skal hjem, og så er det ikke hjem til Oslo, men det er hjem til Marbella. Altså, oh my god, det er så deilig. Det! Gjør meg som å få glad i magen. Men takk for at dere har sett på, folkens. Vi snakkes i neste vlogg. Love you.